Yeah. Stop recording, for a while. Hi YouTube, det er på tide med binge! Woo! Binge! Det er som bingo, bare med en E. Det gjorde jo joken så mye bedre. Jeg er her i dag med communication leader, Braggy. Så vi starter med Landwayne, den beste av dem, fordi han kan stealth-rocke. Oi, skrev du good tuck? Skrev jeg feil? Jeg vet ikke. Å nei, det er bare, jeg tror det er bare, ja, det er bare den som var over, sånn til så som en T. Og så må jeg ha en E der. Nydelig. Nydelig. Og sånn, copy. Have hun. Have hun. Ok, så bruker vi return, for det er ingen grunn. Have hun. Åh, jeg må føle at dette her blir dette blir den beste matchen noensinne, så dette blir legendarisk mer. Legendarisk, faktisk. Åh, han er hyggelig, han skrev tags tilbake. Jeg tror ikke vi kommer til å få han her til å klare å... Skrive gutta Kevin? Nei, jeg tror ikke vi kommer til å få han til å banne. Som er en av tingene vi har i videoen vår. Han leechy da. Hvis han ikke hadde leechy da, så hadde han ikke dødd der. Det er en ting. Det er tingene til Pokémon. Ja. Så det ser ut som vår fiende sliter med å ta sitt neste valg. Kanskje han skriver en melding. Så har du hørt... Åh, oh, du vet han fyren? Han er litt fyren, ikke sant? Som sa at, spurte meg om jeg kunne ringe han neste gang vi trengte at gata skulle vaskes. Mhm. Ikke sant? Jeg så han igjen. Og nå hadde han på seg sånn uniform som han faktisk jobbet i dette sted. Og så gikk han inn i en campingvogn med en mye yngre dude. Og så vinket han. Så han var ikke en rapist som raper yngre duder? Jeg vet ikke, det er creepy. Rapist. Men alle som danser er voldtektsmenn. Dere kan ikke se det, men han danser akkurat nå. Ok, Finnvar bruker sånn sykt lang tid på å velge gang hjelp nå. Kan det at han bare ga opp etter at vi knuste han med den ene prediction vår? Men han skriver en veldig lang melding hvor han banner noe helt jævlig. Ja, det er jo det vi håper da, for vi har ikke... Ingenting har skjedd enda. Vi har ikke fått en crit. Vi har ikke sett et... tryhard team. Bingoen går dårlig. Men vi jobber på... Au! Au! Og vi har cookies. Hadde vært sånn 1000 ganger bedre hvis kameraet hadde faktisk vært på noe brukbart, som bingo-greier. Ja. Ja. Det hadde faktisk vært brukbart. Ja. I stedet for liksom bare sånn over chatten. Så jeg tror vi vant, fordi han ikke gjorde noe. Ja. Wow. Nå vant vi, folkens. Gratulerer. Jeg tror vi tar en til. Fordi vi ikke fikk vist om våre nydelige nicknames. Ok, se her, ikke sant? Her har vi et ekte team. Jeg tror ikke vi endrer det. Vi tror vi skal skrive hun fortsatt. Jeg synes det er bra. Have hun. Å ja, jeg burde kanskje bytte av nickname til noe annet. Ikke sånn basic med forkortelse for Hanni. Eller sånn, kjære på norsk. Ja, men ha kjære. Ha kjære. Lykke til, ha kjære.
Ok. Wow. Enten så skriver han en veldig fin melding tilbake, eller så gir han fyren her også opp. Før vi har begynt. Altså, vi har en Bebericle. Den er litt for handsome. Altså, vi har mange Waynes på laget vårt. Hva skal han gjøre? Han kan ikke se nicknamene før vi har kalt det for ham, da. Han er synsk. Mm. Åh, han skriver du også om han. You too. Det er et veldig, egentlig ikke så veldig bra band, men jeg skal si at det er et veldig bra band for alle YouTube-fans som ikke kommer til å høre på, fordi de ikke kommer til å høre noen som hører på denne greia her. Jo, Jesper kommer til å høre på. Ok, Jesper. Hei, Jesper. Hvordan går det? Jeg kjenner deg igjen, Jesper. Jeg kjenner deg igjen. Jeg vet hvem du er. Ja, Brage vet hvem du er. Nå burde du dra hjem. Jeg vet ikke hvor du bor. Jeg vet hvor han bor. Jeg kan... Vi døde på ett slag til Earthquake. Fordi vi... Vi er best. Vi er best, ja. Det er sånn man spiller profesjonelt. Ja, ok, så det, vi går direkte inn til 2-bit. 2-bit kommer til å tanke alle hittene som Landorus kan bruke på oss, og Hydropump bare one-shotteren. Grat, det er derfor han er, det er derfor som klonen er best. Jeg tror faktisk vi vil bytte Hyper Voice til Ice Beam. Ice Beam. Den må bare ha Ice Specialista. Den Ice Baby, da? Ja. Why? Er ikke det litt upbeat nok? Det er ikke en klassiker, men... Er ikke den sånn egentlig ganske laidback? Jo. Wow. Vel, i morgen er min, da. Du, ikke sant, ikke hørte jeg på radioen? Jeg har hørt den beste radiokanalen, eller radio... Er det en DAB-radio? Oho! Nei, altså det er liksom, liksom, fuck that. Ok, jeg prøvde å fortsette pønnen, men ok. Altså liksom, det var liksom, det er den beste radiosendingen jeg noen gang har hørt. Det var liksom, det var fanger som liksom på norske fengselet, som liksom hadde radio-greier selv, det var faktisk. What? Oh. Liksom, dude, det var det beste navnet, det er Røverradio, altså. Det høres ut som kardemommeby. Røveradio. Røveradio. Ja. Mm. Jeg ser den. Mm. Så da skal jeg starte politisk parti. Høyrepartiet. Altså, hvem kan ikke like Høyrepartiet? Alle de naboene som klager på det bilhøggeriet langt der nede, som vekker oss opp av natta. Ja, men det driter vi. Ja, altså, Høyrepartiet er ikke her for å liksom gjøre ting verre. Altså... Den Landrussen one-shotter vi neste runde. Om one-shotter mener jeg two-shotter, siden vi har brukt et angrep på den allerede. Hvis den bruker sword stand, så er det ett point på bingo-bordet. Get predicted. Ja. Vi dør ikke til en earthquake. Dick Brent. Vi dør ikke til en earthquake. Det må man lære seg. Den eneste måten å ta ut det med gearna, er en tectonic range. Det er derfor den trio alltid må ha Grand DMC. For earthquake tar den ikke ut. Hører du det, Jesper? Hør og lær. Hør og se. Hør og se og hør. Wait. Det ble reklame. Fuck, se og hør. Hør og se. Ja, hør og se. Vi lager vår egen tabloide nettside. Ja. Det er ikke rip-off i det hele tatt. Nei. Jeg liker veldig godt karakteren til motstanderen siden man ser opp skjørtet hennes. Wow. Så vi kommer til å dø nå uansett. Og det er ikke noe ut til å spare på Megirna, så vi bare bruker Simu for the lulz. I tilfellet han misser. Som han ikke gjorde, men det var en sjanse for at han misset. Så her går vi direkte inn i Bruce Wayne. Bruce Wayne, ja. Og så fake vi out. Altså, nå blir det party her, altså. Fake out. Kommer til å få den til under 50%, enkelt. Hans beste move nå er vel mest sannsynlig å bytte inn til Bisharp, siden den kommer til å tenke det. Men det kan at han forventer at vi bare går rett for High Jump Kick. Så da kan det hende at han bytter til Latios. Eller til og med Venusaur. Wiener, jo. Men jeg tror ikke han stayer inn med Weavile, mindre han tenker at det er verdt å sekre den akkurat nå. Du har sånn hull i sakene. Ja. Da kan du kjenne gresset på gulvet mitt. Det, jeg likte det teppet så mye at jeg sov på det en gang. Wow. Det var faktisk komfortabelt før det var masse døde flyer i det. Wow.
Eller det er ikke dødfluren nå da, sin. Ok, så han kaller frem Latios fordi han forventet å ha jumpkick. Da går vi jo rett for Ice Punch. Han blir ikke Stealth Rocks. Det gjør ikke veldig mye. Vi kan faktisk sette dem opp igjen med Landorus, siden vi double Stealth Rock med både Heatran og Landorus. Jeg må si at det Bruce Wayne med langt hår, det den beste Bruce Wayne også. Jeg tror dette en ekte Batman. Jeg tror det. Ja. Og liksom med to tilsynelatende ting som ser ut til å... Tilsynelatende ting faktisk. Mm-hmm. Ting som tilsynelatende ser ut til å være strikker. Mm. Det sånn Bruce Wayne egentlig Veldig feminin. Altså. Den beste Batman er jo så klart egentlig en kanin. Ja, altså, det altså, du har ikke sett Batman før du har sett han. Den versjonen. Jeg tror han ga opp. Ja, jeg tror også Finn vil ga opp. Eller så er det Showdown som ikke fucker opp. Nei, fordi hvis det hadde vært Showdown, så hadde det ikke fortsatt gått ned. Så... Lapone er fortsatt veldig brukbar for å ta ut B-Sharp og Weavile. Så vi må beholde den. Det som er minst brukbar for oss nå er vel egentlig Soda Wayne. Så jeg tror vi sekker Soda Wayne til denne Giga Drainen som 100% kommer inn hvis han vet hva han driver med. Han bygger til Sludge Pump, ok. Vi på bunnen av den der, så det ikke akkurat til å forvente av Gold Place, men... Det her tragisk. That card Stan tank as hell. Så det kunne vært bedre. I showdown. Wow. Ok, det er ikke at vi gyrer det. Det er faktisk det beste navnet jeg noen gang har sett. Så vi kan faktisk tape her, fordi vi har ikke heatrend lenger. Jeg tror det beste vi kan gjøre er kalle fremlappen igjen, gå for en fake-out, og så gå direkte tilbake inn i Landorus. Det kan godt hende at han bytter ut til Magearna akkurat nå. Ok, det gjør han ikke. Men han kunne gått til Magearna hvis han hadde vært, hvis det var safe. Det er en ting han kunne gjort. Ja, Sludge Bomb gjør ingenting, for han går fortsatt mot Sludge Bomb. Han går fortsatt for SlungeBob. SlungeBob. Det er den beste SlungeBob-en. SlungeBob. Earthquake er vel det som kommer til å skade mest. Det er derfor man har Flames i Landers, vet du. Du som er Gearna får ikke like bruk for å si move. Som Landers. Men Landers er så veldig bra med Rocky Helm. Så vi tok han ikke ut. Men vi trenger ikke Landorus lenger. Vi dør ikke på neste slag, så jeg tror vi går på en Earthquake. Ok, han har Synthesis. Da tror jeg vi bare fortsetter på Earthquake. Det er en sjanse til å få en crit. Og vi gjør 50% på i en high roll, så han får ikke veldig mye håpe tilbake om å bruke Synthesis. Ok, han sekker Bishop der. Bishop gjør ikke veldig mye mot teamet vårt, så jeg forstår det. Det var egentlig et ganske greit play. Incoming Ice Shard er veldig åpenbar. Eller Ice and Crush hvis han ikke bruker begge. Han bruker ikke begge. Men han har ingenting som burde ta ut 2-bit på et slag, så vi bruker bare Moonblast. Vi kan flinche, og det gjorde vi ikke. Nice. Da er Weavile ute. Da har vi ikke like god grunn for å beholde... Da har vi ikke like grunn for å beholde Bruce Wayne lenger. Så... Hvis det kommer ned til det, så sacker vi Bruce Wayne. For og håper skal... at han treffer meg en crit. Ja. Det har ikke vært noen crits til enda. Det blir en rute i bingoen, eller bingen, Binge av vår binge.
Swaggedoodle. Så fake at det åpenbar. Au. Jeg tror kanskje vi lot Finnborg for å sette opp litt for mye. Det kan at vi taper her. Men han har ikke noe veldig bra, så hvis den treffer, der ja. Jeg tror det game. Jeg ganske sikker på at Earthquake pluss Ice Punch tar ut denne Venusaur. For han, ok, han går for Senses. Vi kan gå for Free Sex, siden vi noobs. Jeg tror det det beste man går for. Han kan ganske enkelt vinne nå, egentlig. Hvis han får nok healing tilbake av denne Gigadrainen. Wow, og vi venter i spenning. Han har ikke noe annet han burde gjøre enn Gigadrain. Det kan at han skrev en veldig fin kommentar om hvordan han knuste oss. Jeg håper han banner nå. Ja, jeg også. Mm. Oi. Dette ikke vanebrukeren min, så jeg ok, må bare sånn være litt frekk. Hvordan skal man choice? C-H-O-I... C-E? Ja. Og så en fin D-smiley. Det sånn, vet du. Nice. Ikke sant? Vi er sånn ganske positivt frist på denne meldingen som egentlig ganske overlegen. Det var ikke det jeg forventet. Jeg forventet egentlig en Gigadrain, men det funket for han. Nå har vi bare flere runder hvor vi har en sjanse for å få en crit. En crit når som helst nå kommer til å ta han ut, mindre vi får en mineral, som hadde vært veldig trist. Sånn, nå skjer det. Nå kan det enda til. Nå kan det enda til. Nå skjer det, vet du. Nå, vet du. Nå. Vi gjør nøyaktig 50%, han gir altså, ingenting av det. Nå! Vi har flere, jeg tror vi har flere Earthquakes enn hans synthesis. For han har bare 8 synthesis totalt, mens vi har fortsatt 8 Earthquakes igjen. ja, men da har vi 8, for, eller nå har vi 7 da, forsøk på å få en crit. Ja, men nå går jeg på Gigadrain. Og da får han tilbake mer HP enn... Så nå, dette er siste sjansen. Det er crit nå. Crit. GG, friend. Friend er for kort for friend, fordi det å skrive friend er veldig vanskelig. Ja. Jeg tror det var nok for denne recording sessionen.